Ingenting av det som blir sagt i norske rettssaler blir tatt opp. Dette er middelaldersk og en trussel mot rettssikkerheten, mener Tore Sandberg. Senterpartiet får en kraftig smell. Liv Signe Navarsete risikerer å miste stortingsplassen. Og strømprisene gjør et veldig hopp flere steder i Norge i dag. Riktig god morgen. Her er NRK Dagsnytt. Klokken er 7.30. Det er en trussel mot rettssikkerheten at Norge ikke gjør lyd- og bildeopptak av hva som blir forklart i retten. Det sier Sivilombudsmannen. Tidligere har FN kritisert andre land for dette, men kritikken kunne like gjerne ha rammet Norge. Det sier direktøren for domstoladministrasjonen, Tor Langbakk. Det vi vet er at et land vi ikke direkte sammenlignet oss med, nemlig Jamaica, fikk en skrape i lakken fordi man ikke kunne dokumentere hva som var sagt i retten. Og det kan jo som kjent ikke vi heller i stort sett. Det sier direktør for domstoladministrasjonen, Tor Langbakk. Både Sverige og Danmark har ordninger for å dokumentere partenes forklaringer i rettssaker, mens det i Norge er opp til dommeren selv å ta notater. Rettssystemet fungerer jo bra allikevel, men det er klart det har jo sine klare svakheter at det ikke er noen form for sikring av bevis for hva som er forklart av part av vittne og sakkyndige. Jeg synes ikke det er den norske rettsstaten verdig at vi har det på den måten som vi har det. Stortingets vaktbikkje, sivilombudsmann Arne Fliflett, er rystet over at Norge ikke gjør opptak av hva som ble sagt i retten. I 2005 vedtok Stortinget at det skal gjøres opptak av forklaringer avgitt i sivile saker, dersom det finnes tilgjengelig opptaksutstyr. Men hittil har regjeringen valgt å ikke bevilge de nærmere 300 millioner kronene som trengs for å få utstyret på plass. Etter flere justismord de siste årene, deriblant saken mot Per Liland, som til slutt ble frikjent for drap takket være et privat lydbåndopptak, mener Fliflett at en ordning må på plass så raskt som mulig. Her bør man vise gjennomføringsvilje og evne til å få rettet på forhold. Og reporter her var Kristine Næss Larsen, og sivilombudsmannen får støtte av privatetterforsker Tore Sandberg. Han mener dagens ordning er gammeldags. Ja, jeg synes det er noe bortimot middelalder at vi ikke har lyd- og bildeopptak. Det kan ikke være sånn at vi risikerer alvorlige justismord, rett og slett fordi vi ikke vet hva som er blitt sagt i norske rettssaler. I vårt årtusen nå så må vi ha utstyr til å sikre dette. Og Justisdepartementet vil ikke kommentere saken. Senterpartiet får en kraftig smell i hjemfylket til partilederen Liv Signe Navarsete. I dag åpner landsmøtet, men midt i Senterparti-bastionen Sogn og Fjordane snur velgerne ryggen til partiet. Nå må Liv Signe Navarsete kjempe for sitt mandat, viser en meningsmåling som er gjort for NRK og Bergens Tidende. Spente Senterparti-folk sjekker inn på Hotell Alexandra i vakre Loen, der landsmøtet starter i dag. Får nesten klump i halsen, så fint er det. Partileier Liv Signe Navarsete er i stor form, der hun i vårsola ønsker folk velkommen til sitt eget heimfylke. Det er nydelig, rett og slett. Men ikke alt er rosenraut. Velgerne i et av SP sitt sterkeste fylke flykter fra partiet. Det viser en meningsmåling utført av Respons for NRK og Bergens Tidende. Bare 13,9% i Sogn og Fjordane ville reise til Senterpartiet mot 25% ved forrige stortingsvalg. Nei, for det første så er det jo selvsagt alt for lagt. Det har vært andre målinger som har vist andre resultat, men vi forholder oss selvsagt i de tallene, og det betyr at vi har en jobb å gjøre. Jeg mener at jeg har levert gode resultat i Sogn og Fjordane. Meningsmålinger i Sogn og Fjordane viser at høyrebølger også slærer i distrikter. Hele 29% mot 12% ved førre stortingsvalg kan nå tenke seg å reise høyere. Ja, da må jeg spørre tilbake. Hvorfor gjør det det? Det er ikke slik at en får det en har i dag, pluss litt skatt og lett og litt mer frihetsgrad i enkelte ting. En kommer til å misse veldig mye av det som vi har opparbeidet, og det blir en annen retning på politikken. Reporter var Asgeir Reksnes, og på landsmøtet kommer det til å bli oppvask om norsk skognæring. Senterparti-topp Per-Olav Lundteigen mener nemlig regjeringen har sviktet denne næringen de siste 8 årene. Han krever milliarder på bordet til en redningspakke og får støtte fra flere fylkeslag som ikke er fremmed for tanken på å ta pengene direkte fra oljenæringen. Skogeier Marianne Wimmer sager fornybare naturlige verdier.
Skogindustrien sliter, mens landet gror igjen. Ja, egentlig så bekymrer det meg, og det først så legger man ned den ene industrien etter den andre, og etterpå så skjønner man at det var kanskje litt dumt. Nå må vi begynne å tenke nytt for å få opp igjen industri. Senterpartiets Per Olav Lundteigen sier regjeringen har sviktet. Jeg ikke stolt av at treforedling og skaubruk nå i krise. Men hvem det da som har sviktet? Det både næringen selv og det politiske Norge. Ja, det mangel på politisk vilje, mangel på politisk makt for skaubruk og treforedlingssektoren, det vi ser resultatet av i dag. Den nedleggingstruede treforedlingsbedriften Tofte siste eksempel. Senterpartilandsmøtet behandler krav om milliarder til omstilling. Lundteigen vil ta fra for eksempel staten. Vi bruker CO2-avgift, som i dag blir pålagt olje- og gasssektoren, og at de midlene, noe av det, går da til å stimulere skaubruket, sånn at det gjør det lønnsomt. Gudbrand Kvål i Skogeierforbundet tør ikke juble, men trenger sårt omstillingshjelp. Papir ut, trærne må brukes på nye måter til helt andre ting. For eksempel fiskefôr, det ser vi i dag mulig å bryte ned som mat, og det kan brukes til enklere transport av gass fra Nordsjøen til markedene i Europa. Vimmer vet hva det handler om. I bunn og grunn så må det jo være det. Det noen som må kjøpe tømmeret vårt. Reportere her var Lars Nehru Sand og Torunn Myhre, og du får møteslederen for Senterpartiet i Politisk kvarter ganske snart. Nesten 5000 verftsarbeidere går ut i streik på mandag,